Hei, hei. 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 Velkommen til denne store finanskrisedebatten. Så hyggelig å se at så mange av dere tok turen hit så sent i kveld. Det veldig bra å se. Før vi begynner debatten, så har jeg bare en liten ting å si. Og det det at denne debatten skal streames og kanskje sendes på P2. Og det betyr at vi må liksom trikse og mikse litt. Så før vi starter debatten, så trenger jeg litt hjelp fra dere. Og det det at når jeg gir dette tegnet veldig snart, så tar vi en 15 sekunders applaus. Og så går jeg i gang med den naturlige introduksjonen, og så settes debatten i gang. Og så etter debatten så gjør vi litt det samme. Da gir Maria her det samme tegnet. Og så tar vi en 15 sekunders applaus igjen, og så går vi over på spørsmålsrunden. Alle klare for det? Ja, bra. Ok. Da vil jeg ønske alle i publikum og alle våre lyttere hjertelig velkommen til denne debatten i regi av Economics og Morgenbladet. Verden klar for neste finanskrise? Det det vi skal snakke om her i dag. Og det også et spørsmål vi i Morgenbladet har gravd dypere inn i høst. Vi har intervjuet folk som var der da det smalt, og vi har også hatt en essayserie hvor norske økonomer har skrevet om hvordan de ser på økonomifaget og dets stilling etter finanskrisen. To av de som med oss her i dag, de var med i og skrev i den essayserien, og de trakk veldig forskjellige konklusjoner. Det Ebba Boye, leder i Rethinking Economics, og det Torfinn Harding, professor ved Norges Handelshøyskole. Vi har også med oss Christian Anton Smedshaug, daglig leder i Agri Analyse. Sist men ikke minst så har vi Espen Henriksen. Han førsteamanuensis ved BI og nå i California. Ja. Debatten den ledes stødig av Maria Berg Reinertsen. Hun journalist i Morgenbladet og samfunnsøkonom. Og i Morgenbladet så skriver hun om samfunnsøkonomi for folk som kanskje ikke så fryktelig interessert i det. Da gir jeg ordet til Maria og ønsker alle en veldig god debatt. Da det jo, takk, Julie. Da det jo herlig å være her, hvor det ser ut som folk veldig interessert i samfunnsøkonomi. Da skal vi begynne. Vi skal jo liksom krangle om litt om fortiden og se litt i det fremover i løpet av denne debatten, men akkurat nå skal vi begynne veldig aktuelt med den siste ukas uro på, eller siste to ukenes uro på verdens børser. Og da gjør vi som en gjør i P2s fredagspanel, og ta en liten ja-nei-runde i panelet. Og da spørsmålet, bør vi bekymre oss for den siste ukas uro på verdens børser? Ja eller nei? Espen, vi kan begynne med deg. Jeg vet ikke om det så fryktelig stor grunn til å bekymre seg, gitt hva som har sett de siste dagene. Det var nei. Christian Anton Smedshaug. Ja. Ebba Boye. Ja. Torfinn Harding. Nei. Ok, og da det var mer venighet enn det pleier å være i fredagspanelet, så da har vi noe å diskutere allerede. Hvorfor har du ikke bekymret, Torfinn? Det en del gode ting selvfølgelig som har skjedd siden siste finanskrise. Jeg tror vi har lært mye av det. Vi lærte også at vi tok oss inn, det tok mye tid og høye kostnader og så videre. Og i tillegg så vet vi at markedet svinger litt. Det går litt opp og ned. Det vanskelig å si hvor det skal. Og noe særlig mer har jeg ikke å si akkurat nå. Nei, Ebba. Boye, det har du. Det har jeg. Ja, jeg mener at finansmarkedet i dag blir holdt i livet med kunstig åndedrett. Fordi etter forrige finanskrise så valgte man nettopp å redde bankene og finansmarkedene i stedet for realøkonomien. Og da, når den europeiske sentralbanken pøste på et tidspunkt 80 milliarder euro inn i finansmarkedene i måneden for å holde de gående, så de grunnleggende så man holdt det opp kunstig oppe da. Og nå det mange som sier at nå mange som bekymret med god grunn. Er det
om det det realøkonomisk grunn da, til å ha finansmarkedet som fortsetter å gå så bra som det gjør når realøkonomien ikke henger med. Kristian Anton Smedshaug. Ja, altså, jeg tror det to grunner. For det første så har lave renter feilallokert kapital over 10 år nå, så det har vært bobler overalt, ikke sant? Fra luksusbiler til aksjer. Helt ut av proporsjon. Allokering betyr å sende kapitalen i feil retning, ikke sant? Ja, det har havnet på feil steder, ikke sant? Det er ikke produksjon, spekulasjon. Det andre er at veldig mye av det som skjer i sør, altså for noen som husker BRICS, altså Brasil, Russland, India, Kina og Sør-Afrika skulle komme og overta verden, ikke sant? Sør-Afrika er i kaos, Brasil er i kaos, Russland sliter, man er veldig usikker på gjeldsbyrden i Kina. Altså, dette kommer ikke primært fra Vesten, jeg tror det er riktig. Jeg tror bankene i Vesten er mye bedre rustet nå, men verden ellers er mye dårligere rustet. Så den nye finanskrisen kommer ikke til å komme antagelig med utgangspunkt i Vesten, men enten Midtøsten eller i de framvoksende økonomiene, og det kommer til å slå inn hos oss. Ja, og, stor grunn til bekymring. Og likevel er ikke du bekymret, Espen Henriksen, når børsene går nedover? Du sa, jeg ikke bekymret for det som skjedde forrige uke. Nei, men du bekymret ellers. Det er viktig å huske, børsene er opp omtrent 15% år og år. Det er veldig høyt, det er mye høyere enn hva man kunne forvente. Er det grunn til å være generelt bekymret for at man kan komme en ny finanskrise? Ja. Vet vi hvor den kommer fra? Nei. Tror du det er fordi at, hva var det du har holdt i livet kunstig åndedrett? Nei, det tror jeg ikke gir særlig mening å si. Er det på grunn av at rentene er for lave? Tror heller ikke det gir mening å si. Jeg tror dette er, rentene er lave, og de kommer til å forbli lave. Og dette er veldig lite med hva sentralbanken har gjort. Men kan det være da type hvordan vi allokerer risiko? Og om det finnes noe sånn, ja, at ja, folk tar alt for høy risiko, og ikke er nødt til å bære konsekvensene. Mm. Absolutt. Mm. Fint. Da har vi noen spørsmål. For å forstå bedre hva det er som vi står overfor her, så må vi skru tiden tilbake. Og da, for å spørre om vi er klar for neste finanskrise, om den da kommer neste uke, eller om et år, eller aldri, så må vi kanskje først bli enige om hva det var som utløste den forrige krisen. Så nå skal vi ha en liten sånn, historietime. Dette er en artig historie, for her er det liksom ikke noe som er blitt pensum ennå, tenker jeg. Det er fortsatt oppe til debatt, så hvem vil begynne? Kristian? Ja, så det er vel ganske stor enighet om at den forrige finanskrisen ble utløst av at det var gitt for store lån til grupper som ikke hadde evne til å betale tilbake. Og det var særlig fattig i USA, delvis i Storbritannia. Vi hadde Run on the Bank, Northern Rocks 2007. Vi hadde voldsom opplåning i en del banker, for eksempel islandske, som var veldig høyt gira og nesten ikke tålte noen endring i finansieringen, for de lånte på veldig korte kontrakter, og så lånte de ut til andre på veldig lange. Og dermed så hadde du et dårlig strukturert finanssystem, som i tillegg hadde kastet penger etter folk som ikke kunne egentlig betale. Og så hadde dette på en måte ekspandert ut i et system som ikke lenger var håndterbart når de fikk en forstyrrelse, kan du si. Og så kom jo da sjokket med Lehman Brothers 15. september 2008. Som gikk konkurs. Som gikk konkurs. Og det er en av de fire største investeringsbankene i USA, ikke sant? Ja, nettopp, ja. Da satt Hank Paulson, som var finansminister i USA, sa jo det at vi kunne latt dette gå konkurs, vi hadde ikke trengt å redde det, men det hadde tatt så lang tid for oss å rydde opp i det, så tok ikke sjansen på grunn av verdensøkonomien, så begynte man å dytte masse penger inn for å stabilisere det, og så man fortsatt med det siden, ikke sant? Så årsaken, man hadde et ustabilt system, som man stabiliserte med store pengeinjeksjoner, og så har man fortsatt med det egentlig 10 år, uten å virkelig gjøre fundamentale endringer i hvordan økonomien fungerer, da. Det er liksom samme årsak og litt sånn sammenheng opp til i dag, etter mitt skjønn. Er vi enige? Hei, Espen? Nei, jeg er ikke enig. Men jeg tror for noe som det også er ganske aktuelt å tenke på nå som prisene, eller hva vi ser, hvordan selskaper som Google, Uber, Tesla er verdsatt, så er det IT-boblen på begynnelsen av 2000-tallet. Verdifallet under IT-boblen på begynnelsen av 2000-tallet var mye større enn verdifallet på boliger som ledde til finanskrisen. IT-boblen, da den sprakk, førte ikke til noen global krise. Det var en liten lavkonjunktur. Det var ingen stor krise, slik som finanskrisen, med de store konsekvensene hadde. Var den store forskjellen? Jo, det var at mens da
fallet på IT-aksjer ble spredd utover hele økonomien, mer eller mindre. Alle pensjonsfond, småsparere, storsparere, alle bare en liten del av dette her, og kunne justere seg. Så var verdifallet på boliger, det var konsentrert i noen systemisk viktige institusjoner. Og når da, som da Christian sa, så går disse institusjonene konkurs, og så greide vi ikke da å vite konsekvensen av det, eller hvordan man da skulle håndtere dette. Og da fikk det enormt mye større konsekvenser. Det der, dette var at risiko er konsentrert i noen systemisk viktige institusjoner, som kanskje er en nøkkelinsikt for hva som skjedde. Ja, nei, jeg tror man må gå dypere ned og se på altså den grunnleggende ubalansen som bygget seg opp over tid. Den lite bærekraftige økonomisk utvikling man hadde hatt, spesielt der hvor man så at man lot finanssektoren generelt bare vokse seg veldig ekstremt stor. Og du ser jo det, for eksempel hvor mye selskaper som går med overskudd, hvor mye de reinvesterer tilbake i egen drift. Det har vært en sterkt fallende tendens også i Norge over lang tid. Sånn at i stedet for å reinvestere i realøkonomien, i innovasjon, i produktiv virksomhet, så ser man at de som sitter på toppen og tjener penger, de putter det heller inn i finansmarkedene, ofte da nettopp kjøper opp eksisterende verdipapirer og byr opp prisen på dem, i stedet for å skape reelle nye verdier. Sånn at man hadde en finanssektor som vokste seg større og større, og så hadde man også kanskje og lite, folk var ikke bekymret for det, man så ikke, liksom som du kanskje fortsatt ikke er da, man var ikke bekymret for det, for man ser på tenker på finanssektoren som noen som måtte ta penger fra de som vil spare og gir det over til de som vil investere og flytte penger og skal sikre for effektiv allokering, fordeling av ressursene og den følger med den grunnleggende ustabiliteten i hele finanssektoren som bygger seg opp, ikke bare som ble utløst av disse boliglånene. Torfinn, jeg ser du har tannet. Så er veldig, jeg tror det er veldig nyttig å skille forklaringene litt etter hvor dype det er. Så det er viktig å gå dypt, jeg er enig. Så dette med finanssektoren sin rolle i seg selv, det er ganske godt forklart. Vi har lært mye om det, vi har sett filmer og så videre. Noe som jeg også synes er interessant er liksom... Så der er du enig med hva? Ja, jeg har ikke noe... Men jeg er ikke sikkert med helt enig i alt det, liksom. Så er det mye galt i finanssektoren, og jeg tror regulering og sånn har liksom kanskje hjulpet litt. Men et par andre dypere forklaringer er interessante. Det er jo overskuddssparing, spesielt i Kina, ikke sant? Så det var stor tilgang på kapital. Så disse, jeg har jo litt tro på at sparing og investering henger sammen. Sånn at mye av den sparingen måtte jo finne prosjekter, og det var ikke så mange gode prosjekter. Så det er den ene. Den andre, som er veldig interessant, kanskje har fått mindre oppmerksomhet, det er denne som Rajan, tidligere sjefsøkonomen i IF, har pekt på i boka si Fault Lines, som handler om det at det var stor ulikhet i USA. Man har mislykkes å egentlig løse den, men man i en periode kanskje opplevde en forbedring ved å allokere da kredit til en del husholdninger som egentlig ikke var kreditverdige. Mm. Så de fikk lån i stedet for lønn. Så dette er dype drivere av på en måte misallokering av kapital, som jeg tror er viktig. Ja, Christian? Jo, altså jeg tror det er ganske, for å komme litt inn på skjevfordelingen, så er det noe med at man har på en måte erstattet lønnsvekst med utlånsvekst, fordi man kunne ta lån i en bolig som ble stadig viktigere del av økonomien. Så jeg tror boligens andel av økonomien har jo på en måte økt, og så har da måten man kan finansiere sin egen vekst på gjennom å ta opp lån i boligen vært ganske vesentlig. Det har på en måte vært litt et pyramidespill. Men du skal også huske det at i etterkant av både den IT-boblen rundt 2000, men ikke minst etter 11. september 2001, så var jo alle besatt av at det ikke skulle komme en resesjon. Og siden vi er så bekymret for resesjoner i Vesten, så setter vi ned rentene hver gang, ikke sant? Men resesjoner er i grunn ganske sunt. Altså resesjoner betyr altså små økonomiske tilbakeslag, det må folk tenke seg om. Da går litt konkurs, og så får du en liten regnværsdag, og så vokser du opp etterpå, ikke sant? Så har du ryddet litt. Men fordi du er så redd for resesjoner, du er redd for midlertidig tilbakeslag, så greier du aldri å få de opprydningene, ikke sant? Og det som skjedde etter Bin Ladens og Kos terroraksjon da, 11. september, det var at man satte rentene ned, og man fikk en veldig, hvis du ser på kreditveksten i USA fra etter 2001, så var det en voldsom for å holde hjulene i gang. Og det var med og dro denne gjeldsveksten inn i hele økonomien, mens den var rundt 2000 mer konsentrert i den finansdelen av økonomien. Så man fikk liksom flyttet gjeldsveksten fra finansdelen og så over i realøkonomien, og vi fikk særlig flyttet den inn hos de fattige, ikke sant, i det kyniske finansbildet som vi for så vidt kjenner.
kjenner. Så jeg tror det veldig viktig å få med seg både rentevekst, gjeldsvekst og den, hvordan boligen blitt en del av økonomien. Og det jo det som hovedproblemet i norsk økonomi i dag også, at boligen alt for stor del av økonomien. Og alle synes det gøy så lenge det varer, og så lenge rammelånet kan økes. Og det er en fryktelig kinkesituasjon som Vesten ikke har greid å komme seg ut av i de 20 årene vi har sittet med den boligavhengigheten. Og det gjør at disse finanskrisene har vært så viktige, for de går rett inn på forbruket til folk, og det er forbruket som driver økonomien. Ikke sant? Det vokst. I en normal økonomi så er det 70% av økonomien er forbruk til oss alle. Da har vi snakket litt om årsaker til finanskrisene. Vi er hvertfall ikke helt uenige om alt. Det er så langt jeg håper å komme med dette panelet i dag, egentlig. Det jeg skal minne om da var jo at den finanskrisen som grunnen til at vi snakket om den er jo litt at dette var jo den dypeste krisen vi har hatt siden depresjonen, hvis du ser på for eksempel altså kutt i økonomisk vekst, hvor lang tid den brukte før arbeidsledigheten begynte å gå ned igjen, særlig i Europa, ikke sant? Og det var en finanskrise som startet i USA, i finanssektoren i USA, men som også spredte seg ganske raskt til resten av verden, særlig i Europa, der den ble til en sånn statsgjeldskrise, som også for eksempel rammet Hellas og andre land i Sør-Europa, og egentlig satte liksom hele ble til en politisk krise i eurozonen. Så har vi rekapitulert noe av det i stort, for det vi skal snakke om nå, tenker jeg, er hva som har skjedd siden krisen. Hvordan har disse tingene, som ubalansen som skapte krisen, påvirket verden videre? Hvordan har, hvilke andre ting har kommet til i økonomien? Det er et smørbrødliste, så jeg får trekke frem noen av de viktigste tingene. Eva, du tegnet det allerede. Vi er egentlig fortsatt litt på det samme poenget. Det her med at man nettopp bakte tenske holdmøte i Europa, og at man bakte virkelig å gå inn og redde banken og finansmarkedene, og ikke realøkonomien. For det første, det er to ulike syn egentlig på hva er det som, hvordan får man i gang en økonomi som er nede, hvor det er høy arbeidsledighet. Og den strategien som ble valgt var at okay, dere har underskudd, dere må spare. Og det ble den austerity-politikken, at man ble tvunget, de land som gikk med underskudd i Europa ble tvunget til å kutte i pensjoner, i offentlige utgifter, lønningene i offentlig sektor. Man prøvde rett og slett skulle kutte alle utgiftene, sånn at man skulle kunne gå med overskudd på statsbudsjettet og betale tilbake gjelda. Med massiv, og det man gjorde, man krympa jo hele økonomien. BNP ble mindre, gjelda ble større som andel av BNP. Og man gikk nedover, nedover, nedover. Alle prognosene for hvordan det skulle gå var feil. Det gikk bare nedover, nedover. Og på den andre siden, så har man, hva er det som grunnleggende driver en økonomi? Jeg tror den økonomiske tanken som rådet for mye i Europa da, var nettopp det at vi må få en konkurranseevne i økonomien. Og da må vi gjøre selskapene mer konkurransedyktige, da må vi kutte lønningene, for det er en kostnad. Vi må presse ned utgiftene for å få i gang økonomien. Men lønn er jo ikke bare en kostnad for bedriften, det er også en inntekt på andre siden. Det er jo hele etterspørselen i hele økonomien avhengig av folks lønninger. Så igjen, på en annen måte, så trakk man tilbake mot hele etterspørselen i hele økonomien, sånn at ingen, så da går jo alle bedriftene konkurs, det er ingen som får solgt noe, det er ingen, frisørene må legge ned, flere og flere bedrifter må legge ned, så gikk den i Hellas, i Sør-Europa, det ballet på seg nedover og nedover, og de fikk ikke opp igjen økonomien. Og så samtidig så prøvde man da heller å redde finanssektoren og bankene for å håpe om at de skulle låne ut mer penger. Men det, ja, for da tenkte man, i stedet for å tenke at det er en tilbudssida, i stedet for å se på etterspørselssida, da. Fint. Torfinn? Men jeg tenker at du også må ta med at mange av disse landene i Europa hadde lite valg fordi at de ikke hadde hørt på økonomene, ikke sant? Fordi at de hadde kjørt underskudd i ganske lang tid, så det var ikke så lett å bruke ekspansiv finanspolitikk, for eksempel. Så på Italia, som, ikke sant, begynte å så rentene på statsobligasjonene begynte å bli veldig høye, for eksempel. Så de hadde ikke, alle disse landene hadde ikke den luksusen nødvendigvis, da, til å bruke ekspansiv finanspolitikk. Og det er viktig å huske på. Og det var på grunn av, ikke på grunn av at økonomene ikke hadde gitt råd, men at politikerne ikke, folk hadde ikke stemt på politikk som handlet om å kjøre lave nok underskudd på statsbudsjettet.
helt enig, men samtidig så var det jo da IMF og Troikan og de som satt med makt, de pressa jo, dere kan få lån, men vi, da må dere kutte, for ellers så tror ikke vi får igjen pengene våre. Og det er jo helt å snu helt på det. Kristian og så Espen. Ja, det er mye å si hvis du åpner liksom effekter av finanskriseboksen. Ja. Den er jo relativt stor. Og det ene er jo tillitsvikten da, til eliten, ikke sant? Og selv om en del økonomer kanskje sa at ja, dere skulle gjort det annerledes, så ble ikke det, var ikke det veldig tydelig. Det er jo ikke sånn at det er et hav av økonomer som foreså finanskrisen. De fem som gjorde det er blitt ganske berømte, for å si det sånn. Sånn at det er jo ikke sånn at økonomifaget kom veldig godt ut av det. De har ikke kommet så godt ut av det etterpå heller. Vi skal ha et bisseslagsmål om det der etterpå. Jo, men det har litt å si, fordi at man har på en måte... For det poenget mitt er at derfor så har du jo delegitimert eliten, ikke sant? Og derfor så får du nå disse valgene, ikke sant? Alt fra det som skjedde i Bayern i helgen til brexit og framveksten rundt omkring og sosialdemokratiets mer eller mindre... Ja, det som skjedde i Bayern i helgen var altså det at de to store dominerende partiene i Tyskland SPD gikk fra 20 til 10 og CSU gikk, gjorde veldig dårlig begge to, ikke sant? I forhold til det de har pleid. Ja. CSU har styrt Bayern i 70 år, og det gjør de ikke lenger. Nei. Alene i hvert fall. Og det betyr at du har delegitimert elitene gjennom at de ikke lykkes verken å forutsi det, eller finne de gode løsningene etterpå. Euroen har vist seg som en tvangstrøye, som har gjort at det var veldig vanskelig å trykke de pengene som var nødvendige, eller ha den nødvendige fleksibiliteten både i finanspolitikk og i pengepolitikk, fordi du må ha et felles pengesystem i hele Europa. USA, som har en egen, kan trykke egne penger, og og ikke var så tøffe med innsparingene, de har kommet raskere ut av krisen. Så det vi har sett da, det er jo at en del av de tilpassningene særlig man gjorde i Europa har vist seg veldig lite egnet til å takle en type krise. Det har faktisk forsterket krisen, ikke sant? Det så vi med Hellas, og vi så mye av problemene med Portugal og Spania og Irland, så det tror jeg er et ganske vesentlig punkt da. Jeg vil bare kommentere først på det Ebba sa om det ene var at jeg tror moderne økonomer tenker på både tilbud og etterspørsel sammen, og ikke sånn nærmest karikatur av at dette skulle være noe motsetning av hverandre. Og det andre så det betyr at det også bryr det om at folk får lønn? Både at folk får lønn og får pensjonene sine, men også at vi da skaper nye produkter og at disse blir finansiert. Jeg tror jeg er enig i at økonomene gjør det. Jeg kommenterte hva som faktisk de økonomene som hadde makt i Europa, hva de faktisk gjorde. Så var det Da må du heller ikke beskrive dette som om det skulle være tilbud mot etterspørsel. Altså, det er ikke slik man tenker på det lenger. Men det er det ene. Men det andre var, og jeg synes det heller ikke er så urimelig at folk sier at jeg låner ikke før jeg tror jeg får igjen pengene mine. Sånn apropos hva Troikan sa. Jeg tror de aller fleste vil kunne være enige i det. Men det som jeg tror ellers er et viktig perspektiv, og som jeg i og for seg har forsket og jobbet litt med, det er at det er andre strukturelle ting som treffer oss nå samtidig som da denne, at vi etter finanskrisen. Ja, og et av de er for eksempel da demografiske forhold, at i hele etterkrigskrisen frem til omtrent 2010, så var det slik at andelen av folk i arbeidsdyktig alder, relativt til folk som er barn og studenter, kombinert med pensjonister, altså de som, hvem er det som bidrar til det offentlige, og hvem er det som mottar fra det offentlige, sånn grovt sett, at den økte hele tiden. Det betød at det var veldig lett, det er vel kanskje en overdrivelse, men altså mye lettere å få til gode politiske kompromisser når kaken blir større. Når det er mer penger til fordeling på relativt færre hele tiden. Og nå snur det. Nå er det første gang hvor vi ser at vi får færre og færre i arbeidsdyktig alder, relativt til unge pluss pensjonister. Og det gjør jo da, det er litt sånn at, hva er det ikke sant, når krybben er tom, så knives, eller kives hestene, eller hva den heter for noe? Bites. Bites hestene, takk. Jeg er ikke så godt lidere. Ikke så godt solert. At det er en del slike forhold, at vi der kan presse på offentlige budsjetter, kommer ikke bare da fra lavere produktivitetsvekst, konsekvensene av finanskrisen, men også fra en del av disse langsiktige strukturelle forholdene. Det er noe som har påvirket verden i den... Som har påvirket oss de siste 10 årene etter finanskrisen, og som kommer til å slå oss skikkelig hardt i årene som kommer. Mm-hmm. Jeg vil spørre deg om en ting, fordi at jeg husker at sånn rett etter finanskrisen, så var det jo en del snakk om hva politikere kunne gjøre for å unngå neste krise, og jeg husker at Sarkozy, blant annet hans, som da var president i Frankrike, sa at nå er tiden inne for å redefinere kapitalismen. Man skulle liksom, du smiler, Eva, for det jeg lurer på nå, det er jo
Har det skjedd noe med organiseringen av verdens finansmarkedet siden finanskrisen som det verdt å notere seg? Har det skjedd noe med den? Er kapitalismen redefinert? Nei. Nei. Det er den vel ikke. Nei. Nei, man har jo, det er jo en del mange strengere reguleringer. Det er bra. Bankene står mer solid, men det som ikke har endret seg er jo den fortsatte oppbyggingen av privat gjeld i økonomien, som jo bare har fortsatt i mye enda sterkere etter finanskrisen. Og da, at vi har økonomier som er så drevet av gjeld, stadig økende gjeld. Og jeg er helt enig når du sier at det er en sammenheng mellom sparing og investering, men det er en sammenheng. Men hvis man forstår hva som nå skjer ute i finansmarkedene, så man forstår hvordan det er en prosess der både banker og skyggebanker og alle mulige finansinstitusjoner hele tiden, de på en måte skaper hele tiden nye ferske penger hele tiden, hver gang de gir et lån og bygger opp finansmarkedene til å bli større og større, og der kommer en egen enorme bonuser, og de får større og større makt, og den og genererer en ganske enorm ustabilitet i økonomien da. Så det har jo ikke endret seg det helt tatt. Kristian? Jeg har skrevet en bok om etter gjeld, hvordan Vesten lurer seg selv, og prøvde å oppdatere den noen ganger da. Men poenget er bare at jeg trodde jo kanskje skulle fått litt sånn New Deal-politikk da. For et krise i 30-tallet så fikk jo Roosevelt New Deal, Keynes kom litt senere med sin økonomiske teori, og så fikk du på en måte et alternativ. Men det som viste seg var at etter finanskrisen så hadde på en måte det man kaller for nyliberalismen, eller nyklassisk økonomi da, hadde på en måte så stor dominans at du fikk på en måte ikke opp en ny måte å tenke på, hvor det liksom blir mer stat, mer reguleringer på fundamental nivå. Altså vi driver fortsatt å senke selskapsskattene for å få tiltrekke oss mer internasjonal kapital. Vi har ikke noen restriksjoner på kapitalflyten. Vi har ikke begynt å liksom problematisere, kan vi ha et selvstendig demokrati og samtidig fri kapitalflyt og greie å kalle dette på en måte et system vi greier å styre. At det er jo stor usikkerhet om det, men vi har liksom ikke greid å bygge opp noen alternative økonomiske modeller, hvor vi legger mer vekt på produksjon, hvor vi prøver å begrense gjelda, hvor vi er bekymret for total gjeldsvekst og sånn. Ingenting av de tingene er kommet. Man har greid å stabilisere bankvesenet. Resten fortsetter prinsipielt sett som før. Og det er kanskje det mest overraskende etter mitt skjønn etter 10 år, at vi ikke er kommet lenger. Og det tror jeg vi alle egentlig lider litt under, da. Lider du under det, Torfinn? Det er noe med virkelighetsbeskrivelse som jeg liksom ikke kjenner meg igjen i. Jeg tror det er mye å bekymre seg for når det gjelder ulikhet og politisk situasjon i flere land. Det er ingen tvil om. Ikke sant? Så man har mye og utfordringer. Men jeg tror liksom det store bildet sånn makroøkonomisk er at vi har lært ganske mye over lang tid. Og sannheten er faktisk at verdensøkonomien fungerer ganske godt. Sånn at, ja, vi har masse utfordringer fortsatt, men det er ganske, tror jeg, historieløst å si at vi er liksom fortsatt i masse problemer. Men hvis du ser rundt deg, så ser du at folk lever ganske gode liv. Ikke bare i Europa lenger, ikke bare i USA lenger, men faktisk i Asia. Begynner Latinamerika, Afrika henger fortsatt etter. Men ikke sant, det er mye som går veldig bra. Ja, men da, at vi har jo hatt en historisk periode i verden med høy økonomisk vekst. Vi har blitt veldig mye rikere. Det har jo blant ført til en økologisk katastrofe. Og så nå ser man på delen i vestlige land at på en måte, den veksten kanskje er vanskelig å opprettholde. Fordi spørsmålet er, måte, kan økonomien bare vokse evig? Eller må vi, som du sier, redefinere kapitalisme og finne en måte vi kan organisere økonomiene på en måte der hvor man ikke er så avhengig av den veksten hele tiden. Og da er det blir så problematisk med det at vi har økonomier som er så giret på gjeld. For da dytter du inn i fremtiden det at du hele tiden må ha den veksten hele tiden for å klare å betale tilbake den gjelden. Men hvor skal den veksten komme fra? Og når gjeldsberget vokser så enormt mye som det har gjort, og det er en historisk unik periode at det har vokst så enormt mye, og det at vi fortsetter å ta med gjeld, at hvor mye er det økonomien bare gires av det, og hvor mye er reelt da? Mm-hmm. Espen, du dobbelttegner det, så det betyr at du har den liksom, kommentaren som er mest poengtert til Ebba i motsetning til Torfinn, så vi starter et nytt tema. Ja, for nå må jeg innrømme at nå greide jeg ikke å følge her. Hvordan da, en, at vi har hatt fantastisk økonomisk vekst, og så hvordan dette har noe med gjeld å gjøre.
Altså ikke sant, sånn at det helt overgang, fordi at jeg mener at det motsier ikke sant, hele det poenget som var i sted, hvor det var for lite vekst, for lite produksjon, for lite nyskapning, mens økonomisk vekst, det jo nettopp at vi har drevet, vi produserer flere og bedre produkter og tjenester enn noensinne før. Det helt fantastisk. Så da jeg helt enig med Torfinn, at det som den store problemet, snarere enn gjeldsvekst, det miljø, at vi har begrensede ressurser, hvordan takler vi sant, denne store fellesskapsforsyningen, og hvordan tenker vi på ulikhet. Sant, voksen ulikhet, at det et kjempeproblem. Men jeg vet, det ikke helt åpenbart hvordan det finnes en sånn kobling mellom gjeld og vekst. Snarere kunne det se ut som denne gjelden faktisk bidrar til fantastisk nyskapning og vekst, hvis om noe. Jeg tror ikke det finnes en skikkelig, men i alle fall korrelasjonen ser snarere slik ut. Ja, hvordan ser verden ut? Det var liksom det vi var litt inne på her, og det jo et langt tema, men det jeg startet litt med i sted var at det så mye bedre ut rundt omkring i verden, men jeg for 5 år siden det de gjør i dag. Hvis vi går til Sør-Amerika, Argentina hadde nettopp den største utkjøpet fra pengefondet som noen gang kommet med, ikke sant? Brasil har store utfordringer og velger en ekstremkandidat som på Duarte-nivå. Venezuela i fullstendig kollaps. Det kommer en karavane fra Honduras i disse dager som går mot Mexico-grensa, som sier at Mexico jo et land i full oppløsning. Altså, Sør-Amerika ser ikke bra ut. Gjeld, det ingen, jeg tror det bred enighet, i hvert fall det jeg greier å identifisere, at Kina har doblet omtrent gjelda si på 10 år. Det stor usikkerhet om det en kjempemessig gjeldsboble på boligsiden. Det i hvert fall ikke et menneske i denne verden som kan forsvare sikkerhet om det det eller ikke. Det stor usikkerhet hvor mye gjeld det i kinesiske skal vi si, kommuner, fylker og andre ting, og man aner ikke hvordan det skal håndteres. Og den gjelda har gitt stor vekst, den har gitt veldig stor framgang, men man veldig usikker på hvor varig den om det kan gå med Kina som det gikk med Japan, ikke sant? Japan så veldig lovende ut, alle skulle lære seg japansk på 80-tallet og japanske forretningsmodeller. I 1990 så var det over. Ikke sant? Vi har en del sånne fortellinger, og det de jeg oppsikker at vi prøver å identifisere, fordi vi skal ikke ta det som ser bra ut på overflaten, vi skal prøve å finne ut hva skjer under overflaten. Og det der finanskrisen kommer. Ja, ok. Espen, det finnes ikke noen tegn for et kvadrippeltegn, altså. Så det det finnes en tur nå. Bare en kort kommentar igjen på Japan. Det jo at hvis stagnasjon slik det som har skjedd med Japan de siste 30 årene, så det slik som da har ganske mange kommentert, da har jeg også lyst på stagnasjon. Altså, Japan har hatt en fantastisk vekst i BNP per innbygger, i en stagnerende befolkning, så derfor ikke, det har ikke vokst like fort. Men det går faktisk veldig damme. Ok, det var poenget. Jeg får ikke helt tak i sin... Jeg får ikke helt tak i dette. Jeg kan se at det kan være problematisk hvis noen låner over evne og så videre. Men det vil ha antagelig like stor problem for de som da, disse kreditorene. Men ikke sant, hovedpoenget med gjeld, det at du kan enten flytte forbruk fra fremtiden til i dag. Det veldig fint for unge folk, for eksempel. Bra ting. Det andre at du kan flytte forbruk mellom land. Ikke sant? Det bra for Norge i dag at vi kan investere i utlandet, og så kan vi bruke dette når vi trenger det senere. Andre land kan være i andre situasjoner, og vi kan bli enige. Det det gjeld dreier seg om. Så det noe sånn rart å snakke om liksom, at gjeld i seg selv er liksom, den store fienden. Da vil jeg bare kommentere også, for dette det som bare litt paradoksalt med Kina, altså, som interessant, for det jo... En jo, hvis vi ser på, ja, Mathias har snakket om demografi, levealder, ikke sant, hvordan økonomisk vekst og velferd henger så tett sammen i... 1955 var forventet levealder i Kina 35, ifølge en artikkel som ble publisert i Lancet i forgårs om levealder, så kommer kineserne snart til å ha levealder, forventet levealder ved fødsel over 80. Så i løpet av en periode på da 75 år så har forventet levealder økt med nesten 50 år. Tenk hva det betyr liksom, i forhold til velferd og hvilke liv folk lever. Og dette økonomisk vekst, dette kapitalisme, kapitalisme i praksis. Det det ene, men det andre at hvis du da lever i et land hvor du plutselig både får revidert hvor lenge du forventer å leve, og du ser at økonomien vokser med 5-6%, i dette landet så sparer man nesten 40-50%. Og det henger ikke sammen. Altså, det som veldig mye rarere at kineser ikke låner mye mer og sparer mye mindre enn det de faktisk gjør, for å nyte noe av det nå, og ikke bare skulle vente på det i fremtiden. Ja. Jo, det for så vidt det som liksom den vakre fortellingen. Den andre siden av fortellingen demonstrasjoner mot fallende boligpriser i Shanghai, store områder som står tomme, og stor usikkerhet fordi at det har vært et pyramidespill i lang tid i det boligmarkedet. Men det jo ingen som betviler at man har løftet x antall 100 millioner kineser ut av fattigdom, og at det har lykkes ganske godt. Problemstillingen jo at den hvite arbeiderklassen i USA,
Storbritannia og alle steder, føler at det har ikke vært noen vinn-vinn-situasjon, ikke sant? Det har vært en tap-vinn-situasjon, så dette destabiliserer tilliten til de store systemene, samtidig som vi er grunnleggende bekymret for, nettopp som du sier, ikke gjeld i seg selv, for gjeld er en smart mekanisme, men det er når omfanget av gjeld blir for stort at vi blir bekymret, for da jeg skulle ta første lånet mitt, så syntes jeg det var greit med to ganger disponibel inntekt, det var ok. Nå er det liksom, nå er det ikke folk bekymret før det er over fem ganger. Det er liksom, den forskjellen der jeg tror vi egentlig diskuterer. Ja, så du tegner deg nå, men jeg må stille et spørsmål. Nei, vent litt, jeg må stille et spørsmål til dette om gjeld. Nå begynner jeg å lure, for det var ikke et av problemene her med finanskrisen, det at gjeld er greit hvis man tar opp gjeld og er i stand til å betale den, men hvis man ender med at det er noen andre som må betale gjelden, og hvis man kanskje til og med kan gamble på at staten kommer inn og kjøper deg ut, som de gjorde med en del amerikanske banker, så er ikke gjelden liksom like nødvendigvis like sunn, eller er det samme, tenker du? Så mange økonomer vil være bekymret over nettopp det at de som ikke har lånt ut, at de ikke må ta den smellen. Ja. Det var jo et av problemene under finanskrisen, at du sosialiserte disse tapene. Mm. Ikke sant? Det, men igjen så var man stilt overfor en situasjon med ganske dårlige valgmuligheter, ikke sant? Og Lehman Brothers, ok, man tenkte, la oss vise at her er det ikke bare å liksom låne ut og ikke ta ansvar, men det hadde enorme konsekvenser for samfunnet selvfølgelig. Det var ikke noen enkel situasjon for noen når man først hadde havnet der. Ja, det... Men hvis jeg kan bare få dra en link... Helt kort, for så skal vi nemlig diskutere økonomifaget. Ok, link til Kina. Altså Kina, ok, har gått veldig bra, men de har fortsatt bare 14% av inntekten til USA. Hvorfor bare det? Jo, 80% av den forskjellen skyldes forskjeller i produktivitet. Og hva er en viktig grunn til forskjell i produktivitet, spesielt for Kina? Jo, det er misallokering av kapital. Det handler om at finanssektoren i Kina ikke er like god til å allokere kapital mellom bedrifter. Så det viser at kapital, og det er mye fokus på i faget nå, ikke sant? Viktigheten av en velfungerende finanssektor som kan reallokere kapital. Bare en ting, men jeg bare føler at jeg har fremstått kanskje som litt nei, eller ikke nei, men trodde at, nei, men det var ikke sånn, men at liksom denne, det ikke var noe stort problem, men jeg tror det man jo er veldig mye, hva skal jeg si, selvkritikk, eller og politisk misnøye med, er jo nettopp at man, hva skal jeg si, reddet Wall Street, men ikke Main Street. Og det var en dyd av nødvendighet i 2008-2009, men at det må jo for enhver pris ikke la skje igjen. At hvis det kommer en krise igjen, hvis det er finansinstitusjoner som dummer seg ut, så er de selv nødt til å ta konsekvensen av det. Det kan ikke være slik at vi lar gevinster bli privatisert eller falle i private lommer, og så kommer regningen og blir delt av fellesskapet. Og det tror jeg er en kjempelærdom fra finanskrisen, og som man forsøker i hvert fall å tenke på. Og her ser vi at det nikkes i hele panelet. Vi er altså, til nye lytter, så er vi på Kokonomics. Det er økonomifestival i Stavanger. Og vi diskuterer, er verden klar for neste finanskrise? Men først må vi spørre om økonomifaget er da. For økonomifaget har altså fått kritikk for ikke å advare bedre mot forrige krise. Og nå lurer jeg jo på da, hvordan økonomifaget eventuelt kan liksom hjelpe oss å se neste krise. Og er det noe vi bør forvente av fag, og da vil jeg gjerne at du skal åpne, Ebba, for du skriver i et essay i Morgenblad i vår serie om økonomifaget etter finanskrisen, at det skumleste med finanskrisen, det er egentlig ikke at så få økonomer lyktes i å advare mot den, fordi de, ifølge deg, misforstod hvordan penger faktisk blir til. Det er hva annet det er økonomene ikke ser av farer ute i verden i dag. Kan du si noe om det? Ja, jeg er absolutt veldig bekymret for økonomifagets evne til å forstå kriser. Jeg kommer da fra Rethinking Economics i Norge. Vi er en organisasjon av studenter, økonomistudenter og andre økonomiinteresserte som ønsker å åpne opp debatten om økonomifaget og åpne opp hvordan økonomifaget undervises, at det ikke er så ensrettet. Det handler jo nettopp om at det finnes mange ulike økonomiske teorier der ute, mens det som undervises er bare ett sett. Og det kommer veldig godt fram i det panelet her nå,
For nå snakker vi om hva er gjeld, hvordan fungerer finansmarkeder, og på en måte hvor Espen og Torfinn har en fortelling, og så har vi kanskje en litt annen fortelling om, for å forstå for eksempel gjeld. Da. Og det som står i pensumbøkene, og forståelsen er nettopp det som Torfinn forklarte i stad, med det her med at gjeld, det man flytter penger fra en generasjon til en annen, mellom land, der finansmarkedene gjør det en effektivt måte å flytte penger på. En annen måte å forstå hva som foregår på. Og det er jo sant det. Det er jo en del, helt riktig del av hva som skjer. Men så er det en annen del å forklare hva som skjer. Og det er jo det at bankene jo skaper helt nye, ferske penger inn i økonomien hver gang de gir ut et lån. Helt nye, ferske penger inn som skaper økt etterspørsel, økt vekst. Og det har vært de viktigste innsiktene fra John Maynard Keynes, fra Minsky og andre, som måtte ha forsvunnet ut av faget. Å forstå det, hvordan pengene spiller en aktiv rolle i å forme, styre økonomien, skape bobler, skape kriser, og ja, den forståelsen er det. Torfinn, det du skrev i ditt essay i Morgenbladet, eller kanskje du sa det i et intervju etterpå til og med, det stilte du rett og slett spørsmål ved om det er økonomenes rolle å forutsi og advare mot kriser som finanskrisen. Og da lurer jeg på, liksom, hvis vi har økonomer... Hold oss med det. Hva skal vi med økonomer hvis vi ikke engang kan fortelle oss at nå kommer det til å gå dårlig hvis vi fortsetter denne veien her? Jeg tror vi må være litt ydmyke på det. Det er ganske vanskelig å forutsi fremtiden. Så der kanskje vi kommer til å bli bedre etter hvert. Vi er ikke nødvendigvis veldig gode på det. Og så er det også gode økonomiske teorier på at en del priser for eksempel er veldig vanskelig å forutsi. Det er masse empirisk evidens på det, for eksempel i aksjemarkedet. Ikke sant? Så det er ikke... Det er vanskelig å spå, og det er også gode grunner for hvorfor du ikke kan forutsi hvor aksjeprisen skal gå. Ikke sant? Alt er på en måte prisa inn, og du kan ikke... Hvis du kunne forutsi dette godt, så ville du tatt hensyn til det. Det var det noen som gjorde, og kjente det. Og noen gjør dette, og noen gjør datt, men jeg tror ikke hovedoppgaven, og det var vårt fokus i vårt esse, er at det er veldig liten andre økonomer som jobber med å forutse fremtiden. Og de aller fleste av oss forsøker å forstå hvordan økonomien fungerer. Og det er egentlig det som er hovedbudskapet i vårt esse. Kristian? Ja, du spiste formuleringen her i stad at det er 5 økonomer som forutså finanskrisen, og de er berømte og har gjort en karriere på det, ikke sant? Så det var jo snevert spenn, men jeg tror at han kanskje er rett i at det er ikke så lett heller, så det skal man på en måte kanskje ikke stille som krav. Men jeg tok en liten runde, gjorde en justering på den boka her, og da tok jeg og sa, ok, hva sa økonomene etterkant da, ikke sant? Man har jo hatt så for eksempel, for man prøvde jo å hjelpe Hellas. Og man har jo et IMF, altså Internasjonalt Pengefond, har jo 2 ganger innrømmet at de skjønte egentlig ikke konsekvensen av det de anbefalte, for det ble mye verre enn de trodde, ikke sant? De gikk jo virkelig langt ned. Punkt 1. De har ikke tatt den praktiske samfunnet, har ikke vært så vellykket. Et par andre eksempler. Brexit. Ja, blir det brexit, så går det skikkelig gærent med alt sammen. Aksjebørsene kommer til å stupe. Og det gjorde de i 12 timer, og så gikk de opp igjen. Ikke sant? Blir Trump valgt? Dette går skikkelig gærent. Politikken er helt håpløs. USA har aldri gjort det bedre, ikke sant? Eller i hvert fall de siste tida har gjort det veldig bra de siste par årene, relativt sett. Ja, man har ikke truffet på de samfunnsøkonomiske vurderingene selv i etterkant uten at man egentlig skal forutsi ekstremhendelser, men man skulle forutsi effekter av relativt kjente endringer. Da. Det er mulig at de ligger utenfor modellstørrelsen, det vet dere bedre enn meg, men det har i hvert fall ikke vært ekstremt vellykket da, i samfunnsøkonomisk vurdering, og det er den kombinasjonen av den dårlige forståelsen av de samfunnsøkonomiske effektene parallelt da, med den politiske svikten vi får, som jo gjør at folk føler at ja, det er mulig Trump er en kjeltring, men det er jammen alle de andre også. Og dermed så blir dette relativisert. Og det er derfor jeg er så redd for det at faget på en måte svikter. Fordi da trenger jo ikke folk å tro på noen lenger, ikke sant? Da kan de velge akkurat sin egen virkelighet. Og det er egentlig alvor i situasjonen nå. Og den er det som jeg tror rir demokratiet da. Ja. Espen, du tegnet deg. Ja. Gjerne. Ja, først vil jeg bare si til det Ebba sa, så... To ting. En er at økonomer er ekstremt opptatt, og det er en kjernedel av pensum å tenke på pengemultiplikatorer, og hvordan banker får det, hva skal jeg si, i gåsøgne, skape penger.
Og dernest så tror jeg vel alle egentlig enige om at det var ikke det som skapte finanskrisen. Det var nettopp det at det var så mye risiko som var konsentrert i så få institusjoner. Og liksom den kreditvurderingen som hadde vært gjort for de lånene som disse bankene hadde utstøtt. Men det som er viktigere er, i forhold til hva kunne man forutse, så er det at økonomifagets rolle, eller økonomers rolle, er ikke å drive prediksjon. Det er liksom, jeg vet at avisene synes det er kjempegøy å skrive om økonomer som kommer med prediksjoner, eller å sette seg ned med en DNs rentepanel, hvor det sitter noen gamle menn og synser litt om hva han tenker skal være fremover. Altså, det er ikke økonomene eller økonomifagets rolle. Økonomifagets rolle er å forsøke å forstå mekanismene, hvordan fungerer markedene, hvordan skal vi tenke på ulikhet, hva er de strukturelle forholdene. Og slik sett så mener man har feilet i forhold til finanskrisen, ikke sant? Hvis man hadde sett hvordan er det vi fordeler risiko, hvordan er det vi har så mye risiko konsentrert i noen systemisk viktige institusjoner, hva kan skje liksom, hvis det går galt med disse, det burde man ha vært mye tydeligere på, man burde ha skjønt det, og deretter også da sørget for å kommunisere det til politikere og beslutningstakere. Så der er det en kritikk, men jeg tror at i hvert fall, jeg tror det ikke er noe sånn at man ikke ønsker å vite, tvert imot, ikke at man ønsker det, alt hele tiden å forstå. Altså, et annet poeng også, som jeg håper vi fikk fram i vårt essay, er jo at faget har blitt ganske empirisk, men det er også fortsatt teoretisk selvfølgelig. Vi jobber både langs teoretiske og empiriske linjer. Det er et viktig poeng at det er ikke en fortelling jeg opplever at Espen og jeg forteller. Altså, dette er ikke en fortelling. Dette er noe vi har lært ved å studere og lese en hel masse artikler som bruker vitenskapelig metode for å forstå hvordan disse tingene fungerer. Og det er faktisk sånn, tror jeg, at det er en knallhard kamp for å forstå disse tingene. Og det er sånn at de beste forklaringene faktisk overlever. De som liksom tåler data, de som tåler testen av tiden og så videre. Så det er en enorm, vil jeg si, vilje i faget til å skrote ting som ikke er som ikke fungerer. Det, men det å da samtidig kunne påse at ja, det var liksom, man tok feil der, eller ikke sant, det var et prosjekt der som ikke funket, det er ikke liksom tilstrekkelig for å si at liksom faget er feil, eller liksom tilnærmingen er gal. Ja, jeg er veldig uenig i det, og det er jo ikke, ikke bare jeg som sier det. Det er jo veldig mange ledende økonomer rundt i verden som har gått hardt ut og sagt at økonomifaget er på vei helt feil spor. Du har folk som Adair Turner fra Bank of England, Andrew Haldane i Finanstilsynet i Storbritannia, du har han som nettopp vant Nobel, ikke Nobelprisen, men økonomiprisen til Nobel, Paul Romer, og veldig mange flere har vært ute med hard kritikk av den retningen økonomifaget har gått i. Paul Romer sa jo at økonomifaget har gått bakover de siste 30 årene. Og det er jo samt som du sier at det er en veldig intens søken etter å finne svar og søke, men det er alt innenfor en måte å tenke på. Og det som for eksempel Andrew Haldane fra Finanstilsynet i Storbritannia sier, er på en måte at man har blitt så opptatt av nettopp den matematiske akrobatikken som det er å lage den perfekte, elegante modeller, at man har glemt å følge med på virkeligheten der ute, at man fulgte ikke med på, man var veldig opptatt av at det var risikoen i markedet, man så ikke på for eksempel den store veksten i finanssektoren i seg selv. Det er fint. Altså, jeg er uenig i at man har glemt å se ut av vinduet og se hvordan verden fungerer. Snarere tvert imot, hvis du ser på toppublikasjonene, 75% er nå empiriske. På 70-tallet så var 25% var empiriske. Faget har blitt mye mer empirisk. Faget er sulten på å ta bruk alle de store datasettene vi har. Prøver å jobbe med metoder for å kunne dra skikkelige konklusjoner. Så jeg tror det er helt misforstått. Kritikken dere har hatt av DSG-modeller tror jeg også er delvis misforstått. Det handler om å lage seg et laboratorium for å forstå mekanismer, for å tenke klart på problemet. Disse problemene er faktisk ganske komplekse, og det er nyttig å prøve å forenkle og fokusere på det som er essensen. Og ja. Ok, da tar vi konkluderer denne sesjonen at vi ikke er økonomifaget klar for neste finanskrise. Her er vi ikke helt enige.
om det er det eller ikke, men vi må videre, vi må spørre om vi må prøve å avrunde. Hvor etterlater dette oss? Er verden klar for neste finanskrise? Da skal vi prøve å se litt ut av vinduet da. Og så skal vi si hvor kommer neste krise? Og her er det også lov å svare at det er virkelig ikke min oppgave å svare på. For jeg føler at det er noe av det du er inne på, Torfinn, i ditt essay, hvor du skriver det at din generasjon økonomer, dere vil litt vekk fra denne rollen med sånn store vismenn og guruer som lener dere tilbake og spår neste finanskrise. Dere er menn og kvinner i hvite frakker, skriver du, som jobber med dere. Ja. Så kan du ikke si oss noe om dette? Nei, altså jeg tror jeg hopper på alternativet om å ikke tippe på hvor neste krise skulle komme. Hvor ville du lett, hvis du var et noe? Hvor ville du... Hvis du skulle lett et sted? Hvis du skulle lete, hvis du var plassert i pengefondet, for eksempel. Det er mange økonomer ender da, og må vurdere noe, eller finansdepartementet må vurdere noe om hvordan vil verden se ut fremover. Hva vil du... Nei, jeg synes det er veldig vanskelig, og det er veldig, på en måte, veldig vitt spørsmål å spørre hvilken type kriser. Jeg synes det skjer positive og negative sjokk hele tiden, ikke sant? Noen av de har store konsekvenser, vil vise seg og så videre. Så det er bare ikke min jobb, så jeg har ikke noe å si om det egentlig. Greit. Kristian, Anton. Ja, vi andre da, som tør å våge oss ut på, kan jo selvfølgelig være i overkant dristig, men jeg tror at vi har på en måte ikke noe valg. Altså, vi må for så vidt lete etter svakhetene for å kunne forberede oss, fordi at ellers så har vi store problemer da også. Så det er jo ikke det at du skal lete med en autoritet for å si at liksom sånn blir det, men du skal prøve å identifisere der det kan bli vanskelig, og der vi må forberede oss, og der vi eventuelt kan forbedre for å unngå at vi får det problemet. Og nå har jeg indikert det tidligere, men IMF, da, eller Internasjonalt Pengefond, som liksom sitter og forvalter det, de kommer med en rapport som var ganske kritisk nå for noen dager siden, hvor de blant annet understreker at vi har jo en kjempegjeld. Liksom, gjelda, samlet selv gjeld i verden er 50% høyere nå enn det var under finanskrisen i 2008. Det er jo en ulempe da, som gjeld til en viss grad fører til framgang, det er vi forstått enige om, men for mye gjeld fører til framgang, som da etterpå gir ganske stor tilbakegang. Ikke sant? Hellas er tilbake på levestandard på 2002-nivå, ikke sant? Så at de har liksom ikke vunnet noe, det har gått veldig galt. En del andre har kommet seg så noglende, men selv eurozonen er jo ikke tilbake på en økonomi som er så mye større enn var i 2008. Det kom vi ikke før for et par år siden, ikke sant? Så det har liksom stagnert i 10 år. Så vi skal klare at det er ganske kjedelig å bomme her da. Og da er som sagt det at... Jeg tror Sør-Amerika, det greier man å håndtere, for økonomien er såpass små relativt sett at pengefondet greier å kjøpe ut Argentina. De greier å stabilisere Brasil. Men de greier ikke å stabilisere Italia. De greier ikke å stabilisere Kina. De vil ikke greie å stabilisere større sjokk i større land og større økonomier. Og de begynner å få en begrenset handlekraft etter hvert, hvor mye de skal skyte inn. Og så... Jeg tror ikke folk helt vet hvor det nye sjokket kommer, men jeg tror vi er forberedt på den nye finanskrisen. Det er mange som går rundt og er bekymret for den, og så er det jo sånn at mange av de fleste bekymringer skjer ikke. Men nå er det så store forskyvninger. Gjelda er såpass mye høyere. De landene man håpet skulle dra verdensøkonomien videre, de er i ferd med å stagnere, altså Brasil, Sør-Afrika, Russland og så videre. Så hvis jeg skulle tippe noe, så er det... Altså, de fleste er jo ganske usikre på Kina. Og kombinasjonen av krig i Midtøsten, oljeprissjokk, problemer i flyttingen av oljedollar, også en viktig mulig faktor. Det er fint. Har du satt pengene dine på dette? Kjøper stat og laksje. Espen? Jeg er jo faktisk helt enig med Kristian i det første. Altså, jeg er også enig med Torfinn at man burde sette pengene der i munnen her. Men i den helt generelle at man skal søke etter svakheter. Og der tror jeg faget er bra. Det er en massiv søken. Og hvis det er noe som gir uttelling i stager, så er det å greie å finne svakheter. Gitt de erfaringene man hadde i 2008 og 2009, slik at noe slikt ikke kan skje igjen. Men da, hvis jeg skulle våge meg ut på en ting som er en sånn strukturelt problem, og som jeg da ikke trenger å se, altså, og det er gjeld i statsgjeld i Europa. At vi vil veldig lett kunne få, og det tror jeg veldig mange økonomer er veldig opptatt av, man vet bare ikke hvordan man skal løse det, og det er at hvis du får et sjokk til noen av de sør-europeiske økonomiene,
Hvis da det de må betale for å refinansiere gjeld, altså de både må låne mer og må betale mer for å refinansiere det de har, så vil du lett, veldig lett kunne få en veldig uheldig selvoppfyllende profeti hvor de vil kunne komme i en dyp krise. Ja. Det spørsmålet er, har vi lært? Da vil jeg si, vi har lært mye, men økonomifaget må ut og lete utenfor de etablerte teoriene. Hvis vi lærer mer om de andre teoriene er, så ser jeg gjerne ut Rethinking Economics Norge. Og for å dra det til Norge, da, og hva har vi lært? Så nå kommer det da, skal man kanskje åpne for det som er verdipapirisering i Norge. Finans Norge pusher på dette. Og det er jo på en måte, akkurat det samme prinsippet, at man skal kunne ta gjeld, og så skal man kunne selge det videre til andre. Det er klart, det skal ikke være like ille som det var under... Og det var litt man gjorde med i USA, så man tok gjeld og pakket sammen og solgte videre. Det skal ikke skje i Norge nå. Men nå er vi har lært noe at det er strenge reguleringer. Det skal ikke være lov å gjøre all mulig hokus pokus på denne gjelda. Men i seg selv, det at det skal være... Ja, begrunnelsen de sier er akkurat det samme som du har vært inne på, det her med risikospredning. Troen på at man skal spre mest mulig risiko utover i markedet med å selge gjelda videre. Men det man ikke ser på da, er jo det bankene vil, er jo kunne, de vil låne ut mer og mer og mer, og derfor vil de spre gjelda. Spre risikoen, mener jeg. Men da risikoen for hele samfunnet samlet, den er der jo fortsatt. Jeg ser at det er noen hender nå, men tiden vår er faktisk ute. Det må bli siste ord her fra Coconomics og Morgenblad sin debatt. Er verden klar for neste finanskrise? Da vil jeg takke panelet. Espen Henriksen, Christian Anton Smedshaug, Ebba Boye og Torfinn Harding for debatten. Jeg heter Maria Berg-Reinersen og ønsker lyttere og publikum en fortsatt fin festival. Og da kan vi skru av radioen, og Peto vil ikke ha spørsmål fra salen, men dette er en kverulant katedral. Så hvis det er noen som har korte kommentarer eller spørsmål, så er panelet klar for å svare på det i noen minutter. Skal vi se, er det noen hender her? Skal vi se, der var det noen. Ja, flott hvis du reiser deg og snakker høyt og sier hva du heter. Mats, og jeg tillater meg å være den dumme, unge gutten uten utdanning her. Men si meg, alt dette virker håpløst byråkratisk. Og jeg tenker de store forskjellene som finnes her i verden. Kan vi ikke bare gi penger til de som trenger? Kan vi ikke bare løse problemet litt rasjonelt for en gang selv? Må det være så håpløst? Kafka-stemning rundt dette her, økonomifag. Det virker veldig... Men jeg kan ikke disse kule begrepene. Det var vanskelig, men å svare på gjeldslån og... Det var men du har kanskje lyst til å svare selv? Jeg har jo mine formeninger, men jeg må jo være fra de lærere, ikke sant? Er det noen som, Ebba? Jeg er helt enig med deg. Det trengs ikke å gjøre så vanskelig i det hele tatt. La oss holde til etter å skje en finanskrise. Hvordan løser man det? Og ideen om at man må få hjulene i gang igjen, man må få i gang økonomien, det var litt det man gjorde i Norge. Fordi som du sa, vi hadde en økonomi til å kunne gjøre det. Så man bygde flere sykkelveier, staten brukte mer penger, satt folk direkte i arbeid. Da fikk folk en lønn, gikk de til butikken og kjøpte ting, og så ble hjulene holdt i gang. Da. Det er en måte sånn, må jeg snakke om Keynes sin teori, hvordan man kommer seg ut av en finanskrise. Og så er utfordringen at mange land hadde underskudd, men da kunne jo, når europeisk sentralbanken sa seg villig til å bruke 80 milliarder euro i måneden på å redde finansmarkedene, er det ikke mulig å tenke seg at de pengene kunne bli brukt annerledes? Altså, hele tanken vi har på hva penger er, hvordan økonomien fungerer, må jo bli ristet tak i.
når vi ser når det plutselig er mulig. Og den neste krise da, så man stiller spørsmålet, kan man, hvordan kan man få i gang den faktiske økonomien, og ikke bare finansøkonomien? Kristian og Tufi. Og det står i Bibelen sin tid, altså, gi en mann fisk, han blir mett en dag, lærer han å fiske, han blir mett hele livet, ikke sant? Altså, det ikke noe poeng å gi folk penger, det ikke det vi trenger, ikke sant? Vi trenger å gi folk et produksjonsgrunnlag, sånn at de kan tjene penger resten av livet, ikke sant? Det var det Marshallplanen dreide seg om gjenoppbygging i Europa, ikke sant? Det var en reindustrialiseringsplan. Mange av de som fattige i dag har aldri vært industrialisert, så du skal industrialisere dem i tillegg. Så det vi trenger er jo en plan for å få opp produksjonsevnen i de land som fattige, og bedre fordeling i våre land, og dermed sette det i system, og det var jo det man lykket så godt med etter 2. verdenskrig, for å si det så kort. Jeg vil lese historien etter 2. verdenskrig, hvordan man løste det i Sør-Korea, hvordan man løste det i Marshallplanen og så videre. Jeg tror det er det beste vi kan si. Jeg bare si en ting, og det det at finansdepartementet, eller at man skulle ha ekspansiv finanspolitikk finansiert av sentralbanken, det har de fleste liksom velorganiserte land regler imot. Fordi det er skikkelig sånn pengetrykking som man har for eksempel sett i Zimbabwe. Det er veldig fristende å gjøre, men det er en ganske dårlig idé. Mens pengetrykking for finansmarkedene, det er helt greit. Altså, det er jo mellomting her da. Det er et eller annet med argumentasjonen til Eva Baye som ikke er så langt fra sånn Maduro-Venezuela. Altså, dette er prøvd, og det har ikke gått så veldig bra. Og det er heller ikke så veldig mye rethinking economics. Det er litt sånn, og du går noen steg tilbake til 1936. Jeg tror kanskje Eva skal få svare på det. Hvis det er noen flere spørsmål fra salen, så bryr kjerne inn. Men altså, hvordan har det gått i Europa? Altså, jeg mener jo ikke at man skal bare pøse penger inn. Jeg sier jo gjør som vi gjorde i Norge, da. Det er det jeg sier. Det er jo ikke Maduro, eller det er jo å bygge med sykkelveier og få folk i jobb. Det er det jeg snakker om. Og hvordan har det gått? Man har virkelig viljen til å bruke helt uendelig mye penger inn i én sektor av økonomien, men fortsatt med bonusene, den rikdommen som blir akkumulert i den delen av økonomien, har bare vokst og vokst og vokst. Og det er på en måte helt greit, mens alt annet er som galskap. Det synes jeg er rart. Ok, jeg vet ikke om du fikk svar på spørsmålet ditt, men er det noen flere av salen som heller forsøker seg? Så der var det en hånd. Av Bjørn Sterk, han hadde et litt fint sitat der han skrev at dette går på klimaproblemet, der mente han at det som gjør klimaproblemet så vanskelig å løse, er at vi prøver å løse de grensene og systemene som skaper det. Så mitt spørsmål til dette, det kompetente panelet, er liksom, er kapitalismen og nyliberalismen i stand til å løse et såpass komplekst problem som klimaproblemet, så lenge vi skal holde på vekstmodellen? Ja, altså det tror jeg. Jeg tror vekst er en forutsetning for å løse det. For at det er sånn du skaper overskudd. Det er hvordan du kanaliserer veksten, altså inn i ny teknologi, inn i, la oss si, elbiler, elskip, fornybar teknologi hele veien. For hvis ikke du har noe penger, så får du heller ikke løst det. Du ser jo, ta eksempelet, da jeg vokste opp da, så var liksom Akerselva grå, og Mjøsa var grønn, og det var stort sett forurensning i alle fjordene, og ikke sant? Nå er jo ingen av de problemene her, men vi har jo fortsatt industrien, så vi har skapt et overskudd, som vi har reinvestert i renseteknologi og så videre, så miljøproblemene som vi forårsaker selv i Norge, er i hovedsak løst. Jeg sier ikke at alt er løst, men i hovedsak. Jeg tror vi må tenke på likt på klima, så det er bare å få penger inn så vi får renset og få kanalisert dem der vi trenger dem. Da trenger vi kanskje mindre motorvei og mer solceller og en del andre ting, men det får vi komme tilbake til. Ja. Torfinn, og så tror jeg det blir siste ord, for nå ser jeg folk begynne å liste seg videre til neste arrangement. Så jeg er enig i dette at vekst er viktig, men det er viktig fordi at vi da kan ha den samme levestandarden med å bruke mindre realressurser. Ikke sant? Det er måten å forstå det på, tenker jeg. Så hvis man er bekymret for at man har for stort press på naturressursene, så handler det om å bruke de naturressursene vi faktisk har på en smartere måte, og det er det egentlig som er liksom det essensen av moderne økonomisk vekst. Ok, da tenker jeg vi gir oss der. Sier vi takk nok en gang til panelet. Takk til salen, og god festival videre.